Nå skal jeg strekke en snor tvers over et vindu, og vise hvor dekorativt det kan bli. Når jeg skal henge opp ting på denne snoren, tar jeg bare tallet rundt, fanger opp tråden, stikker en tannpirker igjennom, så sitter den. Så slipper jeg å knytte dem fast, for det er veldig, veldig lett å fjerne dem. Og det å gjøre klar for fjerning når du tar ting opp, er egentlig et tips i seg selv. Nå gjør jeg dette som en demonstrasjon, men skulle jeg hatt dette her hengende hele julen, så ville jeg tatt veldig masse. Det skulle gått bungende, synes jeg. Sånn, tenker jeg at man får et visst inntrykk. Så vil jeg ha på en liten slinge. Så avslutter jeg hele seansen med litt glitter. Og gjerne så man ser snoren, det er bare hyggelig. Sånn.